Det jeg føler er at mye av de ledelsefagene vi har går på å lære om seg selv og hvordan du fungerer som en leder, da. Og prøve å finne ut hvordan du kan bruke den teorien i praksis. Grunnen til at jeg startet på Gjøvik er jo fordi det går mot privat næringsliv i stedet for offentlig. Ja, så har søsteren min gått der før, så jeg fikk jo ganske godt innblikk på hva det innebar da, å gå her. Jeg vet ikke, jeg har alltid vært glad i matte og de tingene da, som jeg kan få en fasitsvar på. Det er jo veldig interessant å lære litt mer om seg selv også. Finne ut litt hvordan personen man er. Grunnen til at jeg vil dra på utveksling er vel fordi jeg vil, siden jeg er fra Gjøvik, ville prøve å komme ut, oppleve nye ting, kulturer, få nye innblikk. Jeg tror man lærer mye av det. Jeg vil jo for det første gå videre med en master. Så må man bare se hva man liker etter de tre årene her, tror jeg. Hvilke fag man følte man gjorde det bra i, og hva man synes er interessant.